på deg. Tror du at Eddie og jeg er kilende? Prøv å kile oss da vel. Jeg fikk så veldig lyst til å bake. Nå skal vi bake boller. Hva skal vi ha i bollen? Vi starter med mel. Da tar vi vann. Hetter en. Smør. Dette var mer enn nok. Banan. Vann. Tre var det. Mel. Nå har vi nok. Egg. Vann. Fem. Mel. Vi har sikkert nok. Grus. Egg. Ti. Sukker. Fem var det. Egg. Sjøbanan. Nå kan du steike når du er klar. Steike, steike, steike. Trykk på knappen når det er passe stekt. Tror du steikinga er ferdig snart? Trykk på knappen når det er passe stekt. Dette vil jeg ikke spise. Eddie, vil du ha maten min? Skal vi bake det samme en gang? Nå skal vi bake brød. La oss se hva vi har. Så tar vi vann. Smør. Dette var mer enn nok. Blåbær. Det var to. Gjær. Vi har sikkert nok. Spiker. Vann. To. Mel. Vi trenger ikke mer av dette. Egg. Hette. Tre. Melk. Fire. Smør. Det var seks. Spiker. Nå kan du steike det i steiker. Trykk på knappen når det er passe stekt. Tror du steikinga er ferdig snart? Jeg vil ikke spise dette. Jeg tror nok jeg må gi det til Eddie. Hva skal vi bake nå? Muffins! Hva skal vi ha i bollen? Sjokolade! Det var en. Mer. Super. Mer. Dette var mer enn nok. Salt. Sjokolade. Det var to. Egg. Fem. Egg. Seks. Tre var det. Spiker. Grus. Det var fire. Grus. Spiker. Sju. Egg. Vann. Smør. Tre. Mer. Fire. Nå kan du steike når steike, steike, steike. Trykk på knappen når det er passe stekt. Tror du steikinga er ferdig snart? Dette vil jeg ikke spise. Eddie, vil du ha maten min? Skal vi bake det samme en gang til? Pann. Nå er det pussetid igjen. Ikke tuss leppene! Tunga! Tuss hendene! Hei på deg! Her sitter jeg! Var det du som prompa? Borte! Eddie sier at pappa er full. Eddie, er du der?
unna. Vi må ha såpe og vann. Dette vannet var akkurat passe. En dråpe med såpe. Kan du skru på vannet igjen? Såpe lukter så godt. Kan du trekke ut proppen? Nå fikk jeg vasket tærne mine også. Nå ble det fått på gulvet. Masse såpe! Trekk ut proppen. Det renner over. Jeg må ha på meg badering. Kassa! Oi, oi, oi. Badering! Nå kan du bade, Siri. Ikke enda. En badeand. En lekebil. En badeand. En dukte kanskje en ikke på. En en ball, en ball, en lekebil, en mobiltelefon, en sykkelkrykke, en ball, en badeand. Hurra! Pass på, du, jeg bader ikke uten badehette. Badehette? Nå kan du neseklype. Da kan du vel bade. Jeg kan jo prøve det. Det gynger! Jeg liker ikke bølgene! Det gynger! Bare skru av bølgene! Det bølger! Oi! Litt mer forsiktig. Vannbaragen er klar til start. Vaskemaskin. Hei. Pivi og jeg vasker klær. Alle klærne er skitne. Så gjør vi så når vi vasker vårt tøy. Her kommer det. Hurra! Ikke så høyt! Trykk på en skuff eller et skap for å se hva du finner der. Fola, blakken. Nå er blakken god og trett. Blakken skal bli god og mett. Fola, blakken. Vil du snart sove, hesten? Gamle blakken. Oh yeah!
hei med krøllet hale. Krøllet hale og nesevis, i bingen springer en gris. I søla den ruller seg inn og tramper med alle de fire små beina i maten sin. Du store min, og fysj fysj av meg for en gris du er. Kose, kose! Med krøllet hale og nesevis, i vingen springer en gris. I søla den ruller seg inn og tramper med alle de fire små beina i maten sin. Du store min, og fysj fysj av meg for en gris du er. Gris rimer på fis. Nø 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 nø. Bæ, bæ, lille lam! Bæ, bæ, lille lam, har du noe inn? Ja, ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor. Og to par strømper til bitte lille bror. Hei, Vaska. Kua mi, jeg takker deg! Kua mi, jeg takker deg. Deilig melk du gir til meg. Hver en dag jeg til mitt brød drikker melk av is og søt. Nu! Ikke ta de visne strå, saftig gress du ete må. Ryer melk av de så søt, her er enga frisk og bløt. Oh yeah! Her de vakre blomster står, vesle bekken går. Her er mat ved kratt og stig. Et nå godt du kua mi. Det er veldig godt med melk. Nå skal jeg gjemme meg. Kan du telle til tre? En. To. Tre. Den som ikke har gjemt seg nå, den skal stå. Hvor er jeg? Psst.
klarer du å finne Eddie også? Eddie! Eddie! Der var du, Eddie! Du var flink til å... Bade. Jeg er veldig skiten. Nå må jeg bade. Såpet lukter veldig godt. Det renner over. Oi! Det renner over. Oi! Det renner over. Oi! Øynene, det renner over. Oi! Det renner over. Eddie er skikkelig trøtt. Se i skapet. Pippish! Snobelbra! Kjør toget inn i tunnelen. Nei, nei, nei. Nattoget! God natt, Eddie. Hysj! Hysj, jeg god natt. Åh.